Nå skal vi gjøre en dynamisk mageøvelse. Vi skal gjøre øvelsen knees to elbow. Det vil si at jeg skal ta knærne opp til albuene mine. Det skal jeg gjøre i de ringene her. Så hold et godt grep. Her kommer det da til å løfte knærne opp til albuene. Send kontrollert ned igjen. Rett opp, touch og ned.